Det ikke bare gamle gubber som som skriver på Wikipedia. Wikipedia for menn og kvinner og unge og gamle og alle som har lyst. Det kjempeenkelt å redigere i Wikipedia. Du trenger ikke noe kurs. Bare trykk rediger, så du i gang. Wikipedia en del av hverdagen. Ikke ta det for gitt videre. Vet du noe mer enn det som står i en Wikipedia-artikkel? Ikke vær bleik. Trykk på rediger. Vi kan lese om barne-TV med Wikipedia. Ikke mer på. Ja, alle kan redigere i Wikipedia. Det bare å trykke rediger.